Sparke. Hennes. Ser. Dyr. Ut. Jeg spiser. Spiser. Det er lite å gjøre her. Jeg leser. Jeg leser ofte. Ikke daglig. Jeg gjør ikke noe. Torsdag kommer. Kommer. Kommer før fredag. Jeg kan ikke se noe. Mannen min har noe. Mannen har noe uvaner. Var det noe mer? Var noe det? Noe mer? Det er lite å det. Lite gjør her.